to win this game? Just keep being aggressive. Like I said, being... Bedre kvalitet, bedre presisjon, og den kommer der, og det Adrian Pereira som gjør det. Umiddelbar effekt av byttene med Per Siljan Skjelbred som drar i gang et angrep. Vi har sett venstrefoten til Adrian Pereira. Presentert tidligere i kampen. Han er 20 år gammel fra Toronto. Slår inn igjen! Svaret kommer på dødball! Tror jeg selvmål, Kristoffer Haugen. Der er 1-1 på Aker stadion. Nelson skaffet hjørnesparket. Og Håkon Rust. Så er det Henriksen. Får den over mot Nelson. Her skal de klare å få noe på tampen! Det er utligning! For Carlo Holse og Rosenborg! Sandefjord har aldri slått Rosenborg i Eliteserien. Nå var det 30 sekunder unna! To trusler og Sjøeng i mål der, som han må forholde seg til, i tillegg til at han står med sola i øya. Det blir Bjørlo. Det er godt slått! Frispark, og den går rett i nettet, den! Det er et praktfrispark! Og det er sånn det skal gjøres! Og da er vi like langt! Og Rosenborg har fått det målet de trengte for å komme inn i denne matchen så tidlig som mulig! I denne omgangen! Et vakkert frispark er det av Bjørlo, men dette er jo også meget svagt av Sjøeng. Ligger litt lavere, spesielt når de leder. Ligger litt lavere og venter på overganger. Får ingenting her i boka. Dette er rulletidens mulighet. Det er 4-2. Så er det valgene da. Taksett. Her da er det! Rosenborg svarer! Slår tilbake! Og hvem er på skåringslista her? Kontringen sin, vi får se på den her da, hvor Takseth går hardt i mugga, den får passere. Kommer de 4-2, Thorvaldsen stopper helt opp, men hva gjør vel det? Bjørlo, smart ball, Takseth, her da, den må jo sitte, den gjør det! Et strålende RBK-angrep, og nok en RBK-spiss har tegnet seg på skåringslista denne sesongen. Kristall Ingersson! Ja, for et angrep! Og for en fotball Rosenborg spiller da, og Edvard Takseth er i ferd med å gjøre en kjempekamp. Det er han som får ballen her ute. Følg med, det er passivt da, av Bodø/Glimt. Og sier det også, de venter og venter. Vettlesen, veldig passiv. Men strålende av Bjørlo, glimrende også av Takseth. Skarsen tak i den, her da, Nypan. Avvent til litt, Bjørlo! Morten Bjørlo i sin andre strake hjemmekamp. Og Kjetil Rekdal og Kjernen kan slippe jubelen løs. Og ikke minst puste letta ut. En ekstremt viktig scoring for Rosenborg. Rekdal skal ha en annen straffeskytter. Markus Henriksen skal gå fram og ta den. Ja. Sikker med høyrelappen vanligvis, men dette er jo en spesiell situasjon. Han er sikker, også fra 11 meter, sender Dyngeland feil vei. Og Rosenborg har redusert i Bergen. Corneren. Slås mot første. Jaden Nelson til Olaus Garsheim, og der! Her er Rosenborg i føringen! Olausen Skarsheim! Som har vært så frisk etter at han kom tilbake!
Solberg prøver å sette opp kombinasjonen og så ta overgangene. Utnytte ubalansen hos Hamkam, og det gjør de helt strålende. Oscar Haga, han setter sin første eliteserieskåring! Og Rosenborg sin 2-0-goal! Det en goalgetterskåring! Og den var viktig for Kjetil Rekdal. Han feiret ikke på 1-0, men nå tommel opp på 2-0. Nå da, Erlendal Reitsam. Jaden Nelson spillbar. Han finner Jaden Nelson. Se på Jaden Nelson! Her en praktskåring! Og Rosenborg kjører over Hamkam i øyeblikket! 1-0 har blitt til 3-0 på kort tid! Og endelig får Rosenborg-supporterne til angrepsspillet de har ventet på! Flott gjort av Nypan. Se på denne vekslingen her. Nå går det fort i svingene. Holdsomhet slipp til Erlendal Reitan. Uselvis på tvers, og vips! Her 4-0 Rosenborg! Olaus Starsheim med sin andre for dagen! Han kan feire, og han kan takke Erlendal Reitan, lagspilleren! Og så spretter den forbi. Oscar Haga plutselig igjennom. Han går på avslutning her. Haga spiller til Nelson, og så kommer reduseringen for Rosenborg. En ekstremt viktig scoring for Jaden Nelson og RBK. Det den her som akkurat Andreas Skålgaard ikke får napp i. Og så det veldig bra gjort av Oscar Haga. Truer å gå på avslutning, og så finner han en smart passning inn til kansellert. Tøft duell. Kornik først på den innlegget. Og så det scoring for Rosenborg! Utligningen kommer med 2 minutter igjen, og det er ja, hvem var det som satt den i mål? Var det Sadiku? Uansett så jo Isak Pettersson på den. Altså stjerner Ole Sæter den ballen. Det godt gjort. Han skyter! Og Ole Sæter skårer! Ja, det tok han 10 minutter, og så fikk vi en Ole Sæter spesial! Og gjør jo alt selv her også. Ja, se jo hva det betyr da. For Ole Sæter. Det er mange måters frustrasjon i den feiringen. Spillerstall, her er vi Ole Sæter. Det er en nydelig vending. Ta med seg Carlo Holse. Kan gå inn i banen, han velger den, ja! Se på det da! Der har Rangres opphold! Ole Sæter igjen! Det kontringen sin! Og det positiv og leken Rangres opphold fra hjemmelaget! Adrian Pereira ved hjørnesparket. Løfter den helt motsatt. Vinner den duellen Rosenborg. Så det avgjørende situasjoner, så går Rosenborg sin vei. Og det Ulrik Yttergård Jensen, Tromsø-gutten, som setter inn 2-1 i overtiden. Selvfølgelig, André Hansen. Pereira slår den opp mot Ole Sæter. Det en nydelig flikk Ole Sæter. Nypan er først på ballen, og ballen i mål. Rosenborg tar ledelsen på Marienlyst. Og Jens
så kommer det når Rosenborg klarer å involvere Ole Sæter. Med en spektakulær målgivende passning. Så er 16-åringen nok en gang på skåringslista i Eliteserien. Fra Pereira, og der er det skjeringen, umiddelbart. Ole Sæter, han er så viktig for dette Rosenborg-laget. Og som bestilt av Svein Måle, som bestilt av Lerksen. Og så går han mellom to mann der, Nielsen går i bakken, og der straffer Rosenborg etter han... Som er nødt til å ty til ulovligheter. Det er i hvert fall det Christian Moen signaliserer når han blåser straffespark. Allerede skåret ett mål, Ole Sæter, og så setter han den sikkert i hjørnet. 2-2 på Lerkendal! Bak i feltet. Der står Dahl Reitan, og spiller den på tvers, Jaden Nielsen, og redning på strek, og så er det en i gollet! Ruben Yttergaard Jensen! Rosenborg har snudd 0-2 til 3-2! Og da glisende brede hos... Svein Målen og Trond Henriksen, men den kostet den der for Ulrik Yttergaard Jensen, se her. Nypam. Gjennom til Nielsen, det er en nydelig ball av Nielsen, som er iskald og setter den i lengste. Plutselig så stemmer alt for Rosenborg. For en befriende scoring. Det har slitt litt fra start her, men tatt mer og mer over. Og det har vært mye ut på venstresiden til Rosenborg. Strålende passning gjennom da, av Nypan til Nielsen, som klarer å bare plassere den rolig under keeper Tøffi. Første ekstra omgang. Siljan legger inn. Og der da! Sitter den! Endelig! For Thorvaldsson! Første touchet til Per Siljan Skjelbred. Jeg blir litt bekymret. Vi snakket om det. Thorvaldsson har vært ute med en hodeskade vel, som du nevnte. Får seg en ordentlig trøkk i det han offrer liv og lemmer her i duell med Tøffi. Og vinner jo den duellen da. Første feilen Jonathan Tøffi har gjort i denne kampen. Jeg blir ordentlig bekymret om man vet bakgrunnen til Thorvaldsson. Det er godt gjort. Holdt det. Nok en god redning av Tøffi. Skåring! Og der sitter den. Endelig. Eksploderer på Lerkendal. 3-2 til Rosenborg. For et trøkk de skaper her da, Rosenborg. Det er Per Siljan Skjelbred som starter det. Så er det Holte som banker til, og det er Kornik som følger opp. Via tverrligger og inn. Den kunne ikke selv kunne sånn Tøffi gjøre noe med. Reira med... Frisparket.
vel nok den, og der kommer utligningen for Rosenborg! Og det Håkon Røsten av alle som dukker opp. Og sender Rosenborg tilbake I denne matchen. Det jo en eventyrhistorie for 18-åringen. Der kommer den! Der kommer faktisk skåringen! Og det vel faktisk også Magnus Holte som gjør det! Og da koker det fullstendig over for Rosenborg-supporterne som stormer gressmatta. På Haugesund stadion. Like før det 89. Minutt skal settes I gang. Så kommer skåringa som sannsynligvis avgjør denne matchen. Bak hardskipper klar. Fint gjort av Nypan, bra løp, får den dribla seg inn I feltet, kan det skje noe her? Bra legg også, så det presset stengt I mål! Og det Emil! Emil Fredriksen! Emil Fredriksen! Har jo den ene der! Emil Fredriksen, det strålende gjort av Sverre Nypan I forkant, og tenker på løpet hans! Plutselig var han fri! Godt vekt av kula av Nelson og innlegget her! Jeg vet ikke hvilken kroppstrekk skårer med dansken, men 1-0 Rosenborg, Mikkel! Ja, det sånn det skjer når du møter, spiller 4-2-3, når du møter en firer på midten, og så det ofte ledig bredt, og det enkel passning fra yttergrensen ut til Nilsen, som faktisk bare finner et enkle løpet til Nypan, som går til indre løpeverket til Bergesen. Drar av sin mann, og egentlig kippen på bakgrunnen, der vel hard som klarerer inn I magen på Emil Fredriksen. Det var en fantastisk god start til Rosenborg, 1-0. Ser vi igjen, bare... Kvester han bekken I duellen sin, Fredriksen jo tekniker av Danmark, men jo sterk også! Supporteren hater at vi tar opp I media da, hvor lenge blir han på Lerkendal. Den lar vi ligge nå, for her har han kula, nå kan Rosenborg kontre igjen. Vi har med seg Nelson I midten, så Nypan går selv! Spiller Nelson, gjør det! Og så skårer Jen Nelson! Og det Sverre Nypan som på Lerkendal! Han 16 år, han blir ikke 17 før I desember! Det Sverre Nypan som på Lerkendal, Nelson får bare... Han får jo servietter på sølvfat, du kan bare teppe de ut på åpen gol. Men Sverre Halseth Nypan 16! For en spiller, Mikke! For en fotballspiller! Det var så vant, man gir ikke overrasket heller. Det gjør hva han vil litt bedre, og tror noe seksa angrer seg for at han ikke rev igjen igjen. Han var nære på, men han holdt balansen I enorm fysikk, og fører balen. Han ser på deg! Han har lyst til å rive den to av, og så bare gir han opp! Og låter som han skal skyte, og bare blind slår til Nelsen som setter enkelt. Det fantastisk gjort til 2-0, og... En veldig viktig skåring for Rosenborg. Ja, den viktig, men du verd! Humor. Skal ikke drive med det. Pereira, kan du denge den inn? Bra slått! Og så det kjemperedning! Og så det skåring! Den er inne! Den inne! Ja, det dømt! Den var inne med et kvarter! Ja, det klart! Bare spark den ballen av skauen! Den inne! Det Isaksen der! Sorro! Må ta igjen! Thorvaldsen som denger den ballen I gol og drømmestart for Rosenborg på Tynecastle Park! Drømmestart! En serie som inne på sist kamp, at Thorvaldsen har skjedd veldig fisk ut etter skaden, og han jager egentlig en umulig ball som han får kakka og blir sparket ned, og det et fantastisk slått dødball av Pereira som finner vel Thorvaldsen først. Clark gjør en fantastisk redning, og returen havner... Han hedder jo selv, Thorvaldsen! Ja. Den inne, den grei! Så det inne med et kvarter! 1-0, fantastisk start! Kan bare glemme goal line, teknologi og var og alt. Den inne. Se der, den soleklart inne. Og den må til og med tilbake og hente den I garnet. Sette fart fremover. Dette han kjent for. Pereira med venstre foten. Hele veien over mot Fredriksen som legger ned. Og her vel 1-0. Ja! Til Rosenborg. Og det Rasmus Svideseim på som gjør det etter et strålende angrep. Rosenborg finner åpningene hele veien bakfra. Og det Pereira, og det Fredriksen, og det Idesheim Paul, som tilbake på Lerkendal, og skårer mål! Lykke frispark til Skarsheim. Idesheim Paul igjen, og så det fint det! Og den inne! Og det 2-0, eller offside? Nei, det mål, men det rasende på dommer Marius Lien her. Mener at Erik Frøys
Kristiansand skal ha frispark tidligere I den situasjonen. Men det 2-0 til Rosenborg, og det Carlo Holse. Sæter. Titter opp. Fredriksen vinker på bakerste. Få ballen. Tar den en fint på kassa. Ut 45 grader, og der ny ball! Vidunder ballen gjør det! Setter en kontroller rett I mål! Og det kommer et herlig Rosenborg-spill. Det Sæter. Det Fredriksen. Og så det 16 år gammel. Sverre Nypa. Kornik. Ja, det spiller! Og det spiller godt fra Leo Kornik. Han får bare handsker på det. Stenger inn til bust. Og merker at ballen suser inn til 4-0 Rosenborg. Vinner ballen der, veteran. Så Pereira på vei innover. Pereira igjen. Ja! Så det skåring! Rosenborg kommer ut av ingenting! Og vi snakker om det fotball! Det et tilfeldighetens spill også! Thorvaldsson blir han skutt I leggen der, så ballen går til redusert. Så til Pereira, det bra løp. Gulliksen følger ikke helt med. Så innleggsfinta, og så straffe! Han straffe nummer to! Det hens på Gulliksen. Det tror vi hadde hens I forkant der også. Sæter mot Haikin. Ja, Sæter kontrollert, og det 1-1. Ole Sæters femte scoring for sesongen. Det andre på straffespark. Og da koker det på tribunen. Lundqvist prøver å ta ned, men ikke godt nok. Andersson til Fredriksen som får den over på venstre beinet. Prøver skuddet! Ja! Emil Fredriksen med en perle, og det 1-1! Ja, Haug vant duellen I første omgang. Men Emil Fredriksen som har vært det offensive lyspunktet for Rosenborg I denne matchen. Interessant, den siste kameravinkelen. Ole Sæter skritter opp. Mot Kjetil Haug til massiv pipekonsert. Han lar seg ikke affisere. Setter den kaldt og rolig. Ole Sæter. Han benytter selvfølgelig anledningen til å stikke litt til hjemmepublikum. Og så har han borte hos sine egne og feirer. Skarsheim, stikkeren og avslutningen og utligningen på Lerkendal, Ole Sæter. Rosenborgs desidert viktigste spiller slår til igjen. Han fortsetter å prøve. Bra oppspill på Thorvaldsson. Bra spissjobb han gjør da. Nelsen. Ja, den fin. Den veldig fin. Det glimrende angrep. Og så skårer Ole Sæters erstatter Isak Thorvaldsson. Bare hans andre for sesongen. Å, fin ball. Havner litt bak Nelsen. Det Krisnes får inn en takling. Nelsen der igjen. Og så her da! Løper igjennom! Leker seg med VIF-forsvaret. Jayden Nelsen dobler for RBK. To mål, to minutter. Og Vålerenga-krisen, den bare verre og verre for hvert eneste minutt I spillet. Og når Oldrup Jensen ikke klarer å bryte foran der, så blir det ubalanse I Vålerenga-laget. Og så ser det ut å rette seg opp igjen, at de kommer seg på rett side. Men Jayden Nelsen frisk, og det en nydelig passning. Tung høst
Sæter! Så en kjempetoppe! Og innbytte Ole Sæter gjør vondt verre for Vålerenga. Men her borte er det pur glede. Toppskåren kommer inn på, og fire minutter senere har han skåret sitt åttende for sesongen. Ja, det jo skåringen som sannsynligvis langt på vei sikrer ny kontrakt for Rosenborg. Det høres rart ut å si det. Over motsatt nå, drar seg elegant ned mot dødlinja. Det en smart passning, og det Thorvaldsen! Rosenborg foran! Han skårer i sin andre på rad, Thorvaldsen, men her skal han dele mye av æren med Sverre Nypan. Dette her så godt gjort, og den lille lure ballen. Og her Leo Kornik legger tilbake, Sverre Nypan, 16 år, første gang han møter Molde. Emil Fredriksen går, selv her Emil Fredriksen, og for en måte å avgjøre det på, for en måte å gjøre sitt første på Lerkendal på Emil Fredriksen. Han har vært så god i hele kveld, han har i grunn vært god helt siden han satte sine føtter på Lerkendal, Emil Fredriksen her. Det er Guttegård Jensen. Det er en god ball. Trykker på ved Fredriksen. Kornik her. Inn på tvers. Og der det reduseringen. Videsang på. Stanger inn den der. Og da det trøkken i matchen. Da har Rosenborg fått håpet. Hjørnesparket, Hugo Keto, klipper, og Rosenborg har redusert. Håkon Røsten triller inn en ny redusering, og det ett målskamp. Forløpig blir skåringen svåne. Får vi se om dette her blir varmatt. Nelson mot Myra. Myra har vært god denne sesongen. Og det han ikke denne gangen. Tar Nelson, setter en meget god straffe i nettmaskene. Han gjør litt opp for seg her, Nelson. 21-åringen fra Kanada skårer sitt fjerde mål i Eliteserien denne sesongen. Det en meget god straffe høyt opp i nettmaskene. Jayden Nelson mot Leo Kornik. Færre ettertrykk, Andersson. Auklen gjør en god jobb. Kornik legger nede. Olav Skarsheim på tvers og der! Skåring! Det blåst. Kornik her. Får Delan Le over seg. Og spiller de på her. Thorvaldsson. Ja, slår en tunnel. Får den i retur. Og der det to! Adrian Pereira! Nok en gang skårer han mot Viking. Og denne gangen så feirer han ikke. Han har vært i søkelyset i denne matchen. Setter kjapt i gang mot Jayden Nelson. Og han har tempo, Jayden Nelson.
har med seg Isak Thorvaldsson. Og Isak Thorvaldsson. Der det 3. Rosenborg leder 3-0 i Stavanger. Og Thorvaldsson skårer sitt andre. Den må han dele med Jayden Nelson. Her renner det inn, og de får inn den tredje. Omgangens andre mot sine egne. Og Videsheim Pohl. Han setter inn Rosenborg sitt fjerde. De har hatt ryggen mot veggen i den andre omgangen her. 10 mot 11. Men de har riddet opp. De har hatt marginene på sin side. Og da det Videsheim Pohl som får være med på moro. André Hansen har tatt turen opp foran fansen. Han har fått sin siste match foran Rosenborg-supporterne. Han har gjort det bra. Og her kan det bli ytterligere. Sverre Nypan er alene igjennom, og han gjør mål. Og det fortjent også at det han som får den æren.